Detta är radioreception. Ja, nu ska jag se ett ögonblick. Radioreception på P3. Jeg klarte ikke å holde meg, gutter. Velkommen til fredagsutgaven av radioresepsjon, eller radioresepsjon fredag, som jeg liker å si, for det sånn fredager, altså fredagsbilag og sånn i Dagblad, radioresepsjon fredag. Og det P3, selvfølgelig, du hører på, og det Bjørte Paul Kjøstheim. Hei. Og Tore Sagen. Hei. Og Steinar Sagen, som sitter her i studio, tjukken, gammeren og pingla, som begynner å legge. Det tar vi ikke det. Og vi gjør jo dette for å gi et inntrykk av at vi sitter på den lokale puben, tar oss a pint of lager, a pint of cider, a pint of Newcastle brown ale. And a packet of crisps. It's crisps and a fag. Ja. Yeah. Da tenker jeg ikke på homo, men på en sigarett. Kunne vært homo. Jeg kunne vært homo. Men ja, det fredag. Flott. Ser godt ut begge to. Takk for det. Vi har hatt en god dag. Vi har produsert flere ting til sendingen I dag. Mm-hmm. Og laget innslag og så videre. Det bra, og vi skal jo selvfølgelig ha one-liner-spalten vår I dag. Jaha! Og det liker jo spesielt dere to veldig godt. Mm. Det betyr at du kan sende inn one-liners til oss, og vi skal presentere dem på den beste mulige måten for radiomediet. Og det jo stas selvfølgelig for dere å få deres egne one-linere på lufta her I radioresepsjonen, ditt favorittprogram. Men Steinar, hva egentlig en one-liner? En one-liner, Tore, en liten vits på maks to setninger som slutter med en punchline. Og punchline avsluttes da også med en liten trommevirvel. Nettopp. Og det vel mer en trommeovergang. En trommevirvel jo mer sånn når du hører skarptrommen spille sånn. Det sånn som Garden gjør det. Ikke sant? Åh, så flink jeg kan alle fremmedordene innenfor trommefaget. Åh, så flink! Takk for det. Mm. Ja, men du jo gammel trommis fra det legendariske Randaberg-orkestret Mac and the Boys. Trommeovergang. Sånn, ja. Takk. Bra. Så send en one-liner til oss, og lag den da selv. Det synes vi veldig stas hvis du klarer å finne på en one-liner selv. 1987, kodord resepsjon, eller e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Skal vi ta et eksempel på one-liner, eller? Skitt. Da må jeg finne en som har sendt inn her allerede. Okay, dette Mr. Lee som har sendt inn til oss. Det bedre med en kylling I vokken enn ti på kjøkkenet. Du la den til rette på den beste mulige måten for radio. Nei, men det var ikke så veldig bra, men jeg bare tok den liksom tilfeldig. Men Mr. Lee, ikke mist motet, send inn flere. Det det han morsomme Mr. Lee, han tjukkebolla som har laget nudler, det? Nudli, ja. Nudli. Jeg tror han nudli. Han nudli. nesten. Greit, du skal si fra på forhånd, så får du den tidligere. Ja, han nudli. Det var faktisk... Den var faktisk ikke perfekt lagt opp for radio. Det var ikke perfekt for radio. Ok, vi skal bevege oss også til naturens rike I dag, I sendingen I dag, og så skal vi også få møte en helt ny gjeng som heter... Knipserne. Ja. Og de kommer fra Giske. Ja. Men jeg har ingenting å gjøre med Tjukkaserne. De kjenner ikke engang Tjukkaserne. Påstår de, ja. Og så skal vi få musikk. Dette blant annet en trist sang fra System of a Down, Lonely Day. Fisse, der, han mener det når han synger dette, ass. Det ikke bare tull, han har opplevd noe grusomt I livet sitt, og bare kanskje et brudd eller noe, og så bare laget en låt om det, så bare blitt en kjempehit verden over. Det utrolig at du kan spille et så superpopulært band som System of a Down, og likevel så kan du føle deg ensom. Ikke sant? Ja. Det rart, det akkurat som Robbie Williams, det han jo ensom, han. Han, ja. Jo, han har mange fans, men han ensom, han. Hvor kommer den dialekten? Ja, jeg vet ikke. Det noen som kan gjenkjenne dialekten, så la oss... Så ring. Ring oss, hvis du kan kjenne igjen den dialekten her. Den sammensurium av alt mulig rart. Sammensurium? Sammensurium, ja, det har jeg hørt. Ja, dette radioresepsjonen, og vi skal snakke om hva som har skjedd I løpet av de siste 24 timene I vår liv. Dette den private delen av dette programmet, hvor vi blottlegger vårt privatliv. Jeg forslår at du begynner I dag, Steinar. Skyt. Jeg har ikke opplevd så mye siden sist. Jo da. Jeg var ute og spiste, pizza I går. Sammen med to kompiser av meg. Hadde du den most loneliest day in your life I går? Selv om du hadde to kompiser med deg? Nei, føler deg ensom? Nei, det var kjempehyggelig det. Men kan jeg spørre, når var den loneliest day of your life? Og den mest ensomme dagen I mitt liv, det tror jeg var den dagen jeg dro I militæret. Faktisk skulle du ned til Evjemoen, den jo lagt ned I læren, skulle ned til Evjemoen som da 6 mil nord for Kristiansand.
Og da var jeg, da følte jeg meg ensom. Selv om det var kjent... så mange andre søte rekrutter rundt deg. Søte rekrutter? Det var en søting som jeg ble kjent med. Tenkte, åh, han kan jeg bli bedre kjent med. Så visste jeg seg at det var en sånn rollespillfyr som bare drev å lese sånne fantasybøker og sånn. Han hadde rollespillterningen? Åh, vet du hva? Jeg skal love at han hadde helt patronbulte fullt av rollespillterninger. Du mener bulte? ja, jeg mener bulte. Nei, men jeg ute og spiste pizza I går med Terje og Sigmund. Det var veldig koselig. De gode gutter. Det gode gutter. De eldre meg. Respect. Ja. We applaud you. Takk for det. Hva slags pizza spiste du? Jeg spiste en fungi. Fungi? Ja, det høres ut som sånn man har mellom tærne, men det fungi jo sopp da på italiensk. Ja. Ah. Så det var, oi, oi, for en god pizza. Ikke noe kjøtt. Nei. Høres ut som du har opplevd ganske mye de siste døgnene. ikke så halvgjent dette her. Altså, hvis man går I detalj, så det jo klart man har opplevd litt. Vi så blant annet en mann gjennom vinduet som kjørte I fylla. Da tenkte vi at vi skulle ringe politiet. Men så dreit vi det. Ja. Han kan ikke skade noen andre uansett. Ja, han kan jo det, men vi tenkte han, ja, ja, han har vel sikkert gjort det før. Ja. Det går vel over. Det, og dere da, gutter? Jeg har ikke noe som kan matche det her. Har du ikke det? Nei, det har jeg ikke. Du har ikke spist fungipizza? Nei, jeg spiste kylling og nudler. Ja, jeg spurte ikke nødvendigvis om hva du spiste. Har du opplevd noe? Nei, jeg bare sa det for lytteren. Var det, opp, det får være opp til lytteren og bedømme hvor spennende det var I forhold til det, hva du spiste. Ja, det, skal du gi terningkast da? Skal du gi terningkast på den storyen der da? Hvis du har rollespill terning, så kan du gjøre det. Du var på kino I går? Nei, jeg leide en film. Hva da? En gammel film, eller noen år, som heter Cellular med Kim Basinger. Var den fin? Den var ikke så aller verst I historie. Hun jo ganske flott å sette på. Det en fantastisk dame. Kjempe skuespiller. Ja, nydelig. Ja, nydelig. Ja, nydelig. Kjempe skuespiller. Ja, ja, ja. Ja, vel. Terningkast på filmen? 4. På en rollespillterning, eller? Nei, på en vanlig hjertesterning. Hjertesterning, ja. Tore Sagen, ja. Lillebror. Ja, det skjedde ikke så mye spennende. Ikke noe funky, ikke noe spitsy? Nei, jeg rydda etter 17. mai-fest. Så vild fest! Og så spiste jeg rester fra festen. Ja. For noen hadde lagt igjen noen koteletter I kjøleskapet mitt. Stekte de, og så spiste jeg sløyfeformet pasta ved siden av. Sløyfeformet pasta! Det ikke noe vanlig hard spaghetti der I går, nei. Der det fersk pasta, sløyfeformet og så videre. Ja, fantastisk. Bra, Tore. Da har vi delt litt fra våre liv. Jeg synes vi kan gi lillefingeren, men kan ikke gi låna. Vi kan ikke fortelle alt. Nei. Bra. Og dere, kjære lyttere, sender fortsatt one-liners inn. Vi har fått inn en hel hev. Og fortsett å komponere deres egen one-liners, og vi skal ta de snart. Vi skal høre Snoop Doggy Dogg. Who am I? What's my name? Jo, jeg sa det. Dette radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. På P3. Det var Who am I, what's my name, Snoop Doggy Dogg fra Amerika, og du hører på radioresepsjonen. Tore, du så noe gøyalt på TV I går, du? Ja, det stemmer. Ja, ja. Jeg så på redaksjon 1 med Viggo Johansen. Interessant aktuelle debatter! ja! I tillegg til selvfølgelig å spise da... Vær så god. I tillegg til selvfølgelig å spise da sløyfeformet pasta og spise koteletter. Og det som slo meg var at en gjest I programmet til Viggo Johansen var den svenske komikeren Jonas Gardell. Ja. Og han hadde gitt ut en ny bok. Og det viste seg da at den boken han hadde skrevet, kunne handlingen I boken kunne oppsummeres I en vits. Åja, for han opplevde å bli misbrukt som barn eller sånn, det det handler om I boka? Jeg tror egentlig det bare var litt skryt for å få solgt flere bøker, det med at barn ble mishandlet I boka hans. Ok. Men I hvert fall så skulle han oppsummere den I en vits, og den vitsen, ja den har jeg hatt befatning med tidligere, det nemlig den dumme tomatvitsen. Akkurat! Som jeg gjentatte ganger har dramatisert, satt opp for radio her I programmet. Mm. Og jeg vil gjerne at man skal høre det en jeg har dramatisert, I motsetning til den kjente og kjære komikeren Jonas Gardell sin versjon. Ja. For jeg mener at jeg tror jeg har gjort det langt bedre enn han. Ja. La oss først høre en som jeg har laget, ja. Som da oppsetning av den dumme tomatvitsen på trøndersk. Ok. Med meg og deg I hovedrollene. Vær så god. Det jeg har hørt at sterk mat spiser noe skal forhindre prostatakreft. Ja, jeg har hørt det jeg også. Ja. Men jeg har noen føfekker som mye mer bekymret for enn prostatakreft. Ja. Hva tror du det kan være lurt å tenke på? Ja, vent litt nå. Vennligst benytt fortet på andre siden. Ja. På grunn av veiarbeid på her I siden av gata, ser det ut som å krysse. Nei, jeg vet noe ikke. Her luke I trafikken. Jeg springer over. Herregud da, Birger. Jeg kommer her også. Kom igjen, ketchup. Dette her jo kvalitet. Dette jo en velprodusert dramatisering av den dumme tomatvitsen. Ja, og jeg har heller ikke misforstått budskapet I vitsen. Men hør hva Jonas Gardell, hvordan han fortalte denne vitsen til Viggo Johansen på, hva heter det?
Redaksjon 1. Antennetimen. Ja. Mm. Hva budskapet ditt? Jag tror att budskapet går att sammanfatta faktiskt i en vits. Den första historien jag hörde när jag var liten var två tomater gick på en väg. Har du hört den? Ja, jag tror det. Du må dra den. Två tomater gick på en väg, så kom en bil och körde över den ena tomaten. Då tittade den andra tomaten på honom och sa, come on ketchup, så går vi. Och här är det en komiker som har missförstått. För det första så handlar den här barnmisshandlingsboken om två tomater som går över en väg, och inte minst så blir den andra påkört och squishad av en bil, och så ska de gå vidare. Come on ketchup, så går vi vidare. Det går ikke an det. Nei, det går ikke an. Nei. Jeg synes også det en fin liten detalj at Viggo Johansen sier til Jonas Gardell, som så homo du kan tenke deg. Kom igjen, du må dra den. Fordi det sånn Viggo snakker, du må dra en vits, du må ikke fortelle den. Nei, du må dra en vits. Spesielt av Jonas Gardell. Så jeg vil bare si at til å være en av Sveriges kjæreste komikere, så må man da så ta en stand-up-barnelærdommen sin og kikke på den en gang til. Ja. Jeg synes ikke han noe flink, han Jonas Gardell. Nei, jeg er ikke noe flink. Jeg synes han ganske flink. Nei, det synes du ikke. Jeg synes ikke han så flink. Nei, det var et veldig kritisk blikk på svensk stand-up-komik. Noen ganger så må vi ta litt tak i ting også. Mm. Ja, det viktig det. Han har tjent så mye penger, så han tåler litt kritikk. Ja, vi tjener nesten ikke noe penger. Vi tjener ordentlig mye da, til å være NRK. Ja. Og vi tar heller ikke kritikk særlig godt. Vi tjener sikkert like mye som Viggo Johansen, bare at han får sånn TV-tillegg i tillegg, ikke sant? Får TV-tillegg han? I tillegg. Bra, fint at du har sett på debattprogrammet. Fortsett det bra? Ja, det herregud. Dette blir slags aktuelt program også. Vi skal høre The Raconteurs, dette Steady As She Goes. Radioresepsjon, mandag til fredag, klokka ett. På P3. Vi får inn så mye one-liners nå, og det bare å glede seg, for snart skal vi ta flere av de. Bare ta en for å holde dette temaet litt varmt. Og dette her Bjørn som skriver da en e-post til oss. Han sier at dette her har han ikke funnet på den selv, men han har tatt fra en av Hot Shots-filmene, som var så mektig populære på begynnelsen av 90-tallet. Og jeg synes den så god at vi bare tar den. Dere klare, gutter? Ja. Det bedre med to store pupper enn tre små. Du ler ironisk, Hørte, men du synes det morsom. Hver gang vi sitter og leser de her under når vi hører sangene, så ler du hjertelig, og du ler med din fulle røst, din herlige, dype røst. Ja. Og så nå kommer vi og tar det på lufta, så ler du ironisk. Det fordi at jeg har hørt de. Ja? Det fordi jeg har hørt de før. Å, ja, det det, ja. Så jeg har aldri lest de for meg, Steiner. Nei, når platen går. Det skal jeg aldri gjøre. Nei, jeg skal aldri gjøre mer. Vi jo et program som opptatt av naturen, og vi har tenkt til å ha en serie med litt sånn naturvinklede reportasjer. Vi skal høre den første nå. Vi skal ut på savannen i Afrika. Du kan egentlig bare dra den en gang, Tore. Den afrikanske slettemarken. Vill, vakker og nesten uendelig stor. Her lever tusenvis av arter under samme himmel. Artene her avhengige av hverandre for å opprettholde sin eksistens, og her lever de under den stekende solen. En flokk med gnuer løper over den tørre savannen. En zebra gresser fredfullt, og en flokk rødvingetrost lander ved en liten dam for å slukke tørsten. I dag skal vi stifte nærmere bekjentskap med savannens konge, kattedyret Panthera leo, bedre kjent som løven. Under et skyggefullt eukalyptustre sløver en stolt løvehann og en ung løvinne. Varmen trykkende, nesten utholdelig. En flokk gaseller galopperer over sletten, vanligvis et aktuelt bytte for de mektige kattedyrene. Men løven og løvinnen har andre ting å tenke på. De har kun øyne for hverandre. Løvehannen tygger på en gammel hyeneskrott, og han kikker bort på hunden. Hun slår blikket bort, mens hun slikker sine poter rene. Hun erter ham, frister ham. Tenker han. Han måler henne opp og ned. Han synes hun sexy når hun slikker potene sine. Løvinnen reiser seg sakte og åler seg bort til hannen og går ned på løveknærne sine. Det virker som om løvefar liker den oppmerksomheten, for stoltheten hans kommer til syne mellom de muskuløse bakbena. Han har ikke noe å skamme seg over akkurat. Han velutrustet som en middels stor hest, og løvinnen ser ut til å la seg imponere. Et vennskapelig klaps på baken viser at løvehannen klar for en flørt. «Vil du være min bitch denne varme ettermiddagen?» tenker han og biter løven lett i nakken. «Ja, men bare hvis du får meg til å komme, komme og atter komme.»
Savannens konge reiser seg og smyger seg opp bak henne. Hun løfter villig opp halen. Hun gjør seg tilgjengelig for ham. Hun ør, og løvehannen synker inn I løvinnen som bare en løvehann kan. Hun puster tungt. Løvefar støter, og de elsker der under eukalyptustreet. Og de bryr seg ikke om alle dyrene I Afrika som kikker på dem. De I sin egen verden. De får orgasme på orgasme før de synker sammen I hverandres poter. Neste uke skal vi kikke på homognuens viltre partyliv. Følg med. Dette radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Ja, Glory Box med Portishead her I radioresepsjonen på P3 Og vi har kommet til one-liner-spalten vår Og det ruller jo inn fortsatt Det bare klikker inn og tikker inn one-liners til oss Jeg tror vi skal bare begynne rett på Vi kan begynne med en, kan begynne med en engelsk igjen Så det står Steinar Molese fordi han så god I engelsk uttale Og vi har fått denne one-lineren fra Sjur What's the difference between light and hard? You can sleep with the light on. The light on. Ja. Jeg kan ta en som sendt inn av Trikker Krokodillan. Ja. Hvorfor kan ikke jeg flire når Midtre Gauldal samvirkelag avdeling ler? Ja da. Men det veldig lokal, veldig lokal. Det veldig lokal. Ja. Men det finnes, det finnes. Ja, veldig fint. Skal Bjørte du ta en av Ja, hør, denne kommer fra Holm I Halden. Hørte om mannen som var så kort at det luktet fotsvette av hatten hans. Den har jeg hørt flere versjoner om, faktisk. Hva sa du? Jeg har hørt flere versjoner om. Har du? Ja, ok. Du lytter ikke når jeg snakker? Nei. Trommer. Ok. Trommer. Ja, det var egentlig ikke en one-liner, men det greit. det var, ja, den her liker jeg godt. Morten, som har sendt en mail til oss. Jeg vet ikke om han har funnet på selv, men jeg synes den genial. Det var en gang to punktums som skulle gå over veien. Plutselig ble den ene påkjørt, så sa den andre, komma! Jeg kan ta en. Det står ikke hvem som har sendt inn. Hvorfor kan ikke jeg dra når rododendron? Oh. Virker ikke den her trommelen? Ikke på meg, ikke på meg. Jeg kan ta en egg. Hørte om gynekologen som bare tok store skritt. Ifra den nakne mann stod det der. Ja, det var egentlig, ja. Ja, det egentlig, ja. Ja, ja, og så det, var det Øystein da, som har skrevet en mail her. Denne datt plutselig ut av hjernebarken min, skriver Øystein. Har vært inne på Gildes hjemmesider? Skikkelig pølsevev. World Wide Web, ikke sant? Ja. Web, ja. Ikke forklar det, Steiner. Ikke forklar det, ikke forklar det. Ja. Jeg kan ta en... Nei, ingen tar noen nå. Jo, jo. Ta en du, Tore. Ta en to, ok. Det liksom ikke en slags vits, men jeg synes det godt sagt likevel. Ja, vel, ja. Vet du hvorfor det så bra å pule en sau I misjonærstilling? Nei. Vet du det? Nei. For da kan man kline med sauen samtidig. Sendt inn av Kristoffer fra Tromsø. Han et geni, han. Han et geni, Kristoffer fra Tromsø. Ja, han et geni. We applaud you. Og så det en som heter Morgan som har sendt inn til oss. Dette litt sånn rar situasjon, men hvis en homo som yrkessjåfør kjører vogntog, kan man da si at han kjører en femitrailer? Det likte jeg godt. Kan jeg ta en jeg har laget selv? Ja, ja, selvfølgelig kan du det, Tore. Det et plass til deg her også. Det det? Mm-hmm. Eneste minuset ved å være nekrofil at hver dag lik. Oh, we applaud you. Takk for det. Ja, den god. Kan ta en egg? Jeg tar, vær så god. Den, har du laget det selv, eller? Nei, den laget av Sjur. Oh, ja. Hvorfor kan ikke jeg hoppe når Jolly Jumper? Ja, den var ikke så bra. Oh, nei. Nei. Beklager Sjur. Det en som heter Øystein Bagle. Og noe mer Og han skriver Jeg ikke sikker på om de har fått denne fra meg fra før Men jeg tykker den god Og jeg har laget den selv Og jeg prøver å lese det på dialekten til Øystein Det bedre med hål I den oppsligende dritparaplyen Enn en oppsligende paraply I drithålet Det er sant Det så mye sannhet I det også Ja, også var det mesterlig lest Jeg takker og bukker for det, Bjørte Ikke bare engelsk, Steina Men Nei, du leser også lokale dialekter Jeg har et språkøre, vet du, som ikke ligner noen ting Jeg har et språkøre Veldig godt språkøre det flere vi skal ta I samme slengen? Ikke I samme slengen, først må vi høre musikk Ok, send inn flere one-liners 1987 kodord og resepsjon Eller rrkrøllalfa.nrk.no Og dette her, mine damer og herrer, Gnarls Barkley Og låta The Smiley Faces Og det på en måte bildet på oss tre som sitter her nå Vi sitter og smiler og koser oss Og det fredag Du hører på radio
Radioresepsjonen på P3. Merkelig at en så gammel kunstart som one-liners har såpass bred appell blant P3s forholdsvis unge lyttere. Det varmer våre hjerter her i radioresepsjonen. Og hjerner. Og sinn og hjerter. Og lår. Og lunger. Og vi skal gå rett på en one-liner som fikk nettopp inn her fra Bill. Og det enkel og grei, og den da både rettet til deg, Tore. Ja vel. Hvorfor kan ikke jeg ri når Tore? Veldig bra. Jeg kan ta en. Yes. Hørt om dama som hadde så diger rumpe at du ble høyere når hun satte seg. Hufta. Ja, da, hufta. Ja, det er rumpe, det. Ja, det da er det på tide å gå på slankeren. Ja, det er det. Fra Christian Lundberg i Oslo. Hvorfor kan ikke jeg kjøre trikk når jeg er elektriker? Elektriker, ja. Ja. Ja, ja, ja. Skal vi se. Har dere hørt om mannen som hadde så korte ben at når han prompet, fikk han sand i skoa? Jeg skjønner ikke det. Skjønner jeg ikke. La oss forutsette at han står i en sandkasse. Ja, det, ok, greit. Det jo Griftian som... Griftian. Ja, jeg har også en som jeg ikke helt forstår. Konge. Men jeg tar den likevel, for den så fin. Ja vel. Hørt om isoporkassen den jomfruelige Aril ble tvunget til å stable resten av, av hans liv fordi han ikke hadde rumpe. Det kom vel egentlig i trommen der litt for tidlig. Ja, jeg kan egentlig ikke le av den, for den forstår jeg ingenting av. Nei. Nei. Øyvind skriver sms til oss. Hvorfor kan ikke jeg renne når deodorant? Oh, oi, oi, oi. Hvis du finner på den selv, Øyvind, så gratulerer. Ja. Går du bli rik? Går du bli rik? Går en god helg i møte. Men kan du bare dra til alle jenter du har lyst til å plukke opp, og så sier du det da, vet du. Jeg kan ta en til. Ja. Jeg setter inn fra Inge. Inge, ja. Har du hørt om dama som var så tynn at når, hun, når du så henne fra siden, så så det ut som hun hadde gått hjem? Nå! Hun var der akkurat, men så snudde hun seg. Og så... Fryktelig tynn, vet du. Ja, ja, så ikke forklart. Nei, ok. Så det Thomas, da han laget en slags oppfølgings-one-liner til den «Det bedre å ha to store pupper enn tre små». Mm-hmm. Og han sier «Det bedre med fire små pupper enn to store». Det har han egentlig litt rett i. Han har det. For det det partall, så kan det gå. Ikke sant? Enten så det Tjernobyl-ulykke, eller så har man to kvinner på besøk. Mm-hmm. Ja. Bjørte, det noen flere du har lyst til å ta der? Jeg har hørt om mannen som var så skjev i ryggen at han hadde hodet ut gjennom buksesmekken. Ohlala. Da er du skjev i ryggen. Ja, kan jeg ta en av laget selv? Ja. Hørt om hunden som var så smart at hun lystret rapport. Skjønte du? Det tok jeg ikke. Jeg tok ikke den. Ikke forklar. Nei. Ok, hørt om selvmordsbomberskolen som måtte legge ned på grunn av stort frafall. Den rett straightforward, enkel å skjønne. Og så det da brandmannen som fikk sparken fordi han var redd for slanger. Den hadde ikke funket med orm. Nei, det hadde ikke. Nei. Ok, skal vi si oss fornøyde med one-liners for i dag, gutter? Ja. Dessverre, må vi nesten si. Ja, vi må nesten dessverre si det. Vi minner om at neste fredag det ny runde med one-liners her i radioresepsjonen. Så ja, ikke send inn tekstmeldinger nå, men vent til fredag. Det liksom pumpes inn tekstmeldinger i løpet av uka. Mm. Vi klarer ikke å lagre de og ta det da på fredagen. Men sitt gjerne ned og komponere. Begynn allerede nå. Bruk huet, folkens. Ja. Send inn en liten bank som du har laget selv. Alle er kreative. Mm. Ingen som noe dårligere enn andre. Folk har masse opp i pappen sin, vet du. Bra. Vi skal høre musikk igjen. Ja. Har du lyst til det? Ja. Har du lyst til å høre? Jeg har lyst til å høre Limp Bizkit. Kanskje Rolling. Sammen med Method Man og Red Man og DMX da, eller? Ja, hvis det må til, så. Da ruller vi i gang. Rolling var det. Air Raid Vehicle heter, det står i parentesen, Tore. Hvorfor gjør du det? Air Raid Vehicle? De sier det sikkert inni, og det ofte at man har det i parentes, for man skal huske sangen. Ah, ja. Air Raid Vehicle, kanskje sier for eksempel. Rolling, Air Raid Vehicle! Limp Bizkit, Method Mad, Red Mad og DMX. Et herlig sammensurium av flotte unge artister i det unge USA. I fullt vingespenn. USA en ung nasjon, vet du. Det det. Ja da, vi skal til et nytt tema, et nytt innslag som du har laget, Bjørte. Ja, vi skal til Giske på Nordvestlandet. Ja. Vi skal ikke møte Kjukasarane denne gangen. Vi det nok sikkert mange som blir skuffet over det. Ja, beklager. Ja, nei, det ikke noe med det. Vi skal møte en lokal kulturgruppe som kaller seg for Knipsarane. Ja vel. Som drar rundt og underholder med sin knipsing. Hvor er det de drar den da, for eksempel? Ja, sykehjem, okay. Eldre senter. Får du betalt for det, eller gjør det på moroskyld? Jeg tror det kanskje mye for moroskyld og for veldedighet. Hva jobber de med sånn når de ikke rundt og knipser gratis på sykehjem? Rørlegger, okay. Snekker, okay. Og arbeidsledig. Så det tre stykker da? Og er de brødre? Å, nei.
Ok, la oss høre To av de er brødre. Men ikke han arbeidsledige? Nei. Var det han søskenbarnet til han til de? Tre mening. Ok, la oss høre knipserane. Hei, ser du opp sånn? Vi knipserane. Nei, vi heter ikke knipserane. Nei, for vi knipserane. Vi en lokal knipsegruppe som reiser rundt og knipser på institusjoner, ja. Eldresenter, ja. Og sykehus, ja. Og så bort etter, og så bort etter, ja. Ja, du tror kanskje at vi i familie med tjukkasserane? Nei, vi kjenner ikke tjukkasserane engang. Ja, vi har ikke engang hørt om tjukkasserane engang, vi. Tjukkasserane? Hvem det? Ikke vet jeg. Ja, aner ikke. Nå har ikke vi kommet hit for å prate tiss om tjukkasserane. Nei. Hvem det? Aner ikke. Nei, for vi skal ta oss og knipse litt grann for det. Men nå må du ikke bli redd, for knipsen kan jo være lite grann nifst. Ja, ja for hviler det ikke en slags forbannelse over knipsinga? Nei. Men det hviler en slags magi over knipsingen. Jeg trodde det var en forbannelse. Nei. Det magi. Ikke en liten forbannelse. Nei. Det første vi skal knipse for deg i dag Stillgodte Blues av Gary Moore. Tusen takk. Og nå skal vi fremføre Lambada av Kauma. Og vi skal ikke synge den, altså. Nei. Vi skal knipse den for deg. Det skal vi gjøre. Hvem plystra? Var det du som plystra? Hvem var det? Ikke jeg. Hvem plystra? Var det deg? Nei. Å jo, det var deg. Nei. Jo, det var meg. Få se på fingrene dine. Her. Au! Da avslutter vi med en duett. Ja. Something Stupid av Frank og Nancy Sinatra. Ja. På gjensyn. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Mira Craig, vet du, headhunter der i Radioresepsjonen på P3. Og vi skal runde av denne sendingen for i dag og minne om at Marte Stokstad med sitt program Marte, Marte Stokstad som holder på å eksplodere nå, nå det like før vannet går, tror jeg. Og hun får en liten sneip som kommer ut av der nede. For det deilig syn det må være. Det jo sitt fødsel, det jo noe av det vakreste jeg ser. Jeg tenkte på metaforen sneip for barn. Ja. Fostersneip. Ja. Vi går ikke begynne. Jeg minner om at du kan laste ned radioresepsjonen til din MP3-spiller eller din datamaskin. Gå inn på nrk.no/podcast og scroll deg ned til radioresepsjonen og trykk. Det er gratis, koster ikke noe ennå. Tralalalalala. Og så har vi en telefonsvarer. Ja, 23 04 86 33. Den må du, altså det nummeret må du bare lagre på telefonen med en gang. Lasse, 23, du må lagre det. 23 04 86 33. Ring oss i løpet av helgen og fortell oss noe du synes vi burde vite om ditt liv. Nå stikker vi fingrene våre inn i sjokkrulletten. Den som får sjokk, hva skal vi gjøre? Skyter de andre. Ok. Tore Vikken! Ja! Jeg overleverer. Nei, gutt. Nå skal jeg bli skutt. Skal vi se. Gjør vi har litt dårlig tid. Skyt meg i magen. Mener du det? Nei, ikke skyt. Ikke gjør det. Nei, ikke meg. Radioresepsjonen mandag til fredag klokka 1 på P3.